februarboksen til Indiebox. Den har kommet. Og jeg dritspent, fordi forrige gang så var det Super Windy Game, så var det et morsomt spill, og vi fikk også med en SNES-kontroller. Så, ok. Den boksen her har fått deg en god smash, og det ser jeg at det har også boksen inni fått, så det var veldig dumt. Men den her var svær. Ok. Og et spill jeg ikke har hørt om. Happy Valentine's Day. Ok, denne måneden så gir Indiebox meg 2 Steam Keys, sånn at man også kan gi den til en man er glad i og spille den med den. Vær så snill og del denne keyen med en spesiell person, står det. Så da får jeg gjøre det. Men vi skal ta oss og se på boksen også, for den var ganske svær, tjukk i forhold til de andre. Litt spesiell. Vi får ta og åpne den. Den har fått seg en god smash, altså det har den. Jeg kan først da også lese hva som står på eska, siden det ikke jeg har hørt noe om det spillet her før. Og da står det Risk of Rain. Risk of Rain is an action platformer adventure game with randomized elements. Set in distant future where space transportation is common, space trains carry passengers and goods all across space. This particular space train, however, contained very special cargo. Through a series of unfortunate events, the space train gets shot out of orbit and crash lands on a mysterious planet full of danger, with one survivor. Så der regner jeg med at du spiller den ene personen. Og det er multiplayer på det her, og det er achievements, og det er et plattformerspill. Det høres kult ut, vi skal prøve å åpne. Jeg er ikke så veldig glad i sånne her spill som skal være i rommet. Eller i verdensrommet. Jeg føler at jeg har fått det tidligere også i Indiebox. Men jeg kan ikke huske hvilket. Ok, det første er et par sokker, faktisk. Da åpner de. Og de ser sånn ut. De har et eller annet dyr på seg. De var veldig søte. Jeg vet ikke når jeg skal bruke sånne sokker, men de var søte. Og så fikk man en svart bok som det står Risk of Rain monsterlogg på. Det er bare en liten svart notisblokk egentlig, eller notisbok. Så står det litt om spillet inni på sidene. Så den var søt. Det kan bli min svarte bok. Det neste, det er instruksjonsmanualen, som er en av de tingene jeg synes er kult med det her. Og det er vel det vanlige som er med brev fra utviklerne, holdt jeg på å si, fra Indiebox. Og litt sånn om kontrollerne og items og ja, litt forskjellig. Kul. Så er det soundtracket med 17 sanger på. Og i en sånn sliv, veldig fin. Selve spillet som kommer på en minnebrikke. Og det er en sånn vanlig pop-up USB-ting som de har vært på tidligere. Så har vi et Risk of Rain klistremerke. Og så har vi også et Indiebox klistremerke, hvor de har fått med sånn Risk of Rain tema på. For det husker jeg på den forrige, så var det Indiebox klistremerke, men det var ikke tema som de andre har vært, så det synes jeg var rart. Så er det en sånn ting. Her står det Captain's Pin. Ja, som var et anker. Med en sikkerhetsnål som du kan feste på klærne dine. Hvis du har lyst til å gå med det. Den var sikkert kul igjen. Den skal få lov å ligge i eska si. Videre. Men det var det. Det var alt som var i Risk of Rain. Jeg vet ikke hvorfor eska var større den gangen her. Jeg tror de kunne fått plass til det i en liten eske også. Men det blir litt rett, for den er større. Så ser den ikke så bra ut med de andre spillene. Men jeg synes uansett det var en kjempekul eske. Og helt ok ting de fikk med, sånn bortsett fra spillet.
jeg vet ikke, ja, sokkene var ja, ok, og en liten søt notisblokk, men det var vel egentlig det. Uansett, det var februarboksen. Tusen takk for at du så på, og ha det bra!